Der er vognen der er litt spesiell. For den sto under en av de første åpningene. Så sto den her. Med champagne i glassene. Og plutselig fikk jeg se at alle glassene var frosset. Ja vel. Så det er en kald spot der. Ja vel. Du vet ikke hva faktisk jeg føler, da. Gjør du det? Ja. Så... Du vet ikke hva. Se her. Ja. Ikke sant? Jeg begynner å få sånn gåshud her. Så jeg hadde jo PC-en der. Ja, men se det. Men du er så litt følsom her på sånne ting. Ja. Jeg hadde jo PC-en der. Og da kjente jeg det veldig, så derfor så har jeg flyttet inn i motveggen. Det er ikke noe med gjennomtrekk å gjøre, at det er noen åpne... Nei. Jeg hadde jo et dansk medium her, da. Ja. Han kom til inngangen, og da kom han ikke lenger. Han nektet å gå inn i galleriet. Så det var litt heftig, da. Kjempeheftig. Her er det jo en gammel dame som går. Hun starter i veggen der borte, og så skrider hun forbi meg, og så går hun ut gjennom veggen der. Jeg prøver å fortelle henne at jeg har laget dør, men det bryr hun seg ikke noe om. Hun går fortsatt gjennom veggen. Jeg tror ikke på sånne ting i utgangspunktet, men det var noe spesielt med den hus.